Ja, det er bare å merke seg navnet en gang for alle. Et navn som vi virkelig har merket oss, det er Aleksandr Bolsjunov, som har skremt de norske og resten av verdenseliten med det han gjorde i Finland. En som ble litt ekstra skremt til frokosten i dag tidlig, det var en av våre utsendere, Gøran Teffere. Det traff han i matsalen i sted og ble faktisk skremt, for han er jo, altså han er bjørn, det er russisk bjørn. Er det litt sånn som når vi var små, at de som var veldig høye, de var mye bedre enn oss i fotball, selv, altså før vi hadde sett deg spille? Ja, det er egentlig mye det samme, men det var også sånn når du var liten, vet du, så stilte du opp, og så før skiren, så stilte du opp igjen en sånn god tid, så sto du sånn 5-6 karer i rekke der, og så pleier du liksom å se rundt, og da var den som hadde raskeste brille, det var den som var liksom, kanskje nyest trikot, igjen den aller nyeste fra Rode, og raske briller, da tenkte jeg den kom til å gå fort da. Så det er litt sånn når du går og ser på det her, at de som er størst og sterkest, de blir kanskje litt mer nervøs for da. Men vi får se når vi går på ski i morgen, så vi får se da. Veksler dere noen ord, eller? Absolutt ikke. Jeg tror ikke han kan engelsk heller. Jeg kan ikke russisk, så vi får prøve å prate gjennom skigåinga i morgen, kanskje.